Og nå her ligger vi båten på. Du milde, har du sett? Da har jeg gått ombord i en av Europas vakreste trebåter, kanskje en av verdens vakreste trebåter. En 25 fot plattkatter, bygget på Kragerø trebåtbyggeri. Nå skal denne båten hjem i huset til Per, og du kommer ikke til å tro hva Per har gjort for å ta godt vare på denne båten her. Følg med, så skal du få se. Da er plattkatteren Silja lasta på perfekt vis. Den kler jo bilen godt av deg. Ja da, det er akkurat passe. Og nå skal vi ut på en liten tur hjem til der hvor Silja skal inn og parkeres før vinteren. Ok, da drar vi. Det er en fin jobb du har også. Møte med både folk og båter og materiell og... Trives med jobben veldig godt. Ja. Variert, trivelig... Folk, ja. Spesielt når det gjelder båttransport, ja. Da har de tid, og jeg koser meg. Ja, det er akkurat. Herlig. Dette blir gøy. Da har båten Silja med eier Per og lastebilsjåfør Dag fått båten inn i garasjen og forsvunnet opp for å ta en kaffekopp. En utrolig trivelig og vakker dag som lastebilsjåfør i den maritime verden. Og hvis du har tips og ideer om hvem du tenker vi burde være med på tur i Liv på Veien, så må du bare ta kontakt både til podcast og til filming. Vi er klare og vi er der for deg som sitter bak ratt i lastebil hver eneste dag. Takk for at du følger med. Vi snakkes.